ganske tøye. Og de ikke gjør det. Jeg skjønner ikke hvorfor folk vil ha mor som lager så stygge lyder. Ja, de kan jo ikke puste. De har ikke... De har så... Ansiktet deres er så sammenklemt at de kan ikke puste. De sliter med å puste, liksom. De kan ikke, hvis du går lang tur med mops, så klarer den ikke å holde følge fordi den ikke får noe luft. Seriøst? Mm. De får ikke til å puste. Hva er vitsen? Nesa deres har nesten ikke luft gjennom gangen, helt tatt. Men du står da. Jeg tror hun skal den veien. Det går ikke. Hva er det du driver med? Jeg kommer til å få et spørsmål neste gang jeg ser han Christian. Hvorfor det? Han la oss garantert merke til at du var, at vi gikk forbi på